God kveld. Skal vi tro på at vi rett som der har besøk fra andre planeter? Og er de såkalte ufoene mer enn lett forklarlige fenomen? Det er slike ting vi skal høre om og diskutere i Klart svar i kveld, og vi har med oss flere som sier de har opplevd utrolige ting. Og en av deg er du, Eivind Martinsen, og fortell oss litt om hva du har opplevd. Ja, første gang jeg opplevd kontakt med UFO-vesene var i 1974 i Danmark. Og etter den tid har jeg så gjort det flere gange forskellige steder i Danmark. Og jeg har opplevd det flere forskellige steder her i Norge, blant annet ude på Nesøa og opp i Vigelandsparken, og har vært med på tur. Du har reist med romskip som har kommet ned hit og hentet deg? Ja, det har jeg. Jeg har vært med på det vi kaller for Plejaderne, eller også søstreplaneterne. Jeg har vært ude og sondere med dem, hvor jeg har set andre planeter opp fra og ned. Blant annet Mars, Jupiter. Hvor lang tid tar en tur til Mars? Det tar jeg kan ikke si det helt nøyaktig, men det tar cirka et kvarter fra vi starter og til jeg er der. Hvordan kom man ombord i... Hvordan kom du ombord? Ja. Jeg det er ikke noe vanlig sånn sporvei. Nei, jeg har aldri gått fra bakken og inn i en UFO. Aldri. Nei. Jeg har alltid blitt hevet opp. Ja, hvor har du vært når du ble hevet opp? Og hva var situasjonen når du går inn i, eller blir hevet opp til det? Jeg er telepatisk i forbindelse med dem ofte. Og da forteller de meg hvor jeg skal gå hen. Og da går jeg dit. Og når jeg så kommer der, så blir man hevet opp. Man er der bare lige pludselig. Det er ikke noe man føler det ikke, man merker ikke noe på kroppen. Man er der bare. Er det noen sammen med deg som ser at du forsvinner oppi der? Ja, det har er og til vært noen der, fordi de ikke har tro på det. Og da har de så vært med, men det de har opplevd, det var bare at jeg var borte, selv om jeg gikk ved siden av dem. Og så kom de tilbake igjen efter reisen? Ja. Hvor mange er det ombord i et sånt romskip til Mars? På det romskip hvor jeg var på, der var det 20 i det rum jeg var. Og det var kun der jeg var. Jeg var ikke på hele rumskipet, jeg var bare i det ene rum. Men et kvarter til Mars, det må ha vært en brå start. Nei, det er det ikke, fordi at man merker det ikke derinde. Det går helt lydløst, og det går ganske let. Man merker ikke noget, man går bare rundt den, man står op, man kan sitte ned, men man merker ikke det ryg, det giver. Hvordan ved du, hvor du kommer til? Og hvordan ved du, hvilken tid du har benyttet? Du mener afstanden? Ja. Jeg kan se det på klokken. Ja vel. Hvor lang tid det har taget, sådan cirka. Ja, og hvordan ved du, at det er Mars? Guide ombord. Ja, for det første det, men for det andet, der har jeg set med mine egne øjne den figur, som vi så ofte har set på fjernsyn. På mig, der er det sådan et ansigt. Og den har jeg set med mine egne øjne. Ja. Er det flere her i studio, som har oplevd like sensationelle ting? Du, Jannicke Jarlum. Vi husker jo deg fra sangen Svake menneske, men du har også vært ombord i et romskip.
Ja, jeg hadde en veldig sterk UFO-opplevelse sammen med min venninne den 9. mars i 92 på Hamar, hvor vi hadde en tredjegrads nærkontakt. Det vil si du ser to levende, altså du ser levende utomjordiske vesener. Det så vi fra 15 og helt ned til 2 meters avstand, kan du si. Og det var en veldig sterk opplevelse, fordi at når du plutselig står og ansikt til ansikt med en levende utomjording, holdt jeg på å si. Jeg visste jo ikke på det tidspunktet helt hva dette var for noe. Og jeg står der og har øyekontakt. Hvordan så de ut, disse? De hadde veldig store, skjeve øyne. Og de hadde ubetydelig små nese og munn, kan du si. Men det var 2 meters avstand fra meg. Så du var ikke med dem ombord? Hva sa du? Du var ikke med ombord i skipet, romskipet? Nei, det var jeg ikke. Det har du aldri vært? Det har jeg vært siden. Ja vel. Hvor var det? Hvor det var den? Ja. Ja, det var også på Hamar. Det er ved Olympiabyen i nærheten. Ja. Hvordan vet du hva det var du opplevet? Er det du som har satt ord på det, eller har andre satt ord på det for deg? Nei, det er jo så klart jeg som har satt ord på det. Det var en veldig fysisk opplevelse, den som jeg snakker om. Fra 9. mars. Jeg hadde øyneproblemer i 2 uker etterpå, på grunn av det sterke laserlyset. Det var et voldsomt lys som var virkelig smertefullt å se på. Hadde du noen form for telepatisk forbindelse på forhånd, du, slik vi hørte med Martinsen at han hadde hatt? Hadde ingen på dette tidspunktet her, men senere så har jeg hatt telepatisk forbindelse hele tiden. Har dette forandret ditt liv, Jannicke? Det har forandret mitt liv totalt, kan man si. På hva måte da? Jeg har fått et helt annet syn på livet, et helt annet perspektiv på alt. Og fått veldig mye informasjoner om hvordan ting fungerer i hele universet, hele systemet. Hvorfor vi er her på jorden, hva vi gjør feil, og hvordan vi kan redde denne planeten fra tilintetgjørelse, som vi er i ferd med å gjøre. Karen Sofie Torstensen, du hadde så sent som i går kontakt med et romskip som nå skal ligge opp for jorda. Ja, det stemmer. Og da hadde jeg skrevet automatskrift, men jeg kan også snakke med de telepatisk. Men jeg har ikke vært med slik som Jannicke har. Nei. Men du er sikker på at disse stemmene kommer fra et romskip? Ja, jeg føler meg sikker på det. Hva dreide samtalen i går seg om? Det sitter Lønning med. Ja, det vet vi, men seerne sitter ikke med, og det er derfor jeg spør deg. Hva var det samtalen gikk om i går? Ja, det var en beskjed faktisk som jeg fikk angående dette programmet. Angående dette programmet, fra beskjed fra andre planeter? Ja, for jeg hadde spurt på forhånd om de ville gi noe til dere, til dette programmet, og de snakker om hva menneskene gjør galt på jorden, fred, kjærlighet mellom mennesker, hva vi må gjøre for å, at ikke jorden skal bli helt ødelagt, da. Vi prøvde jo å få med noen fra et romskip i studio her, men de ville ikke, for de var redde de skulle bli arrestert når de kom ut av studio. Sier du det? Ja, men det var ikke ifra det romskipet. Nei. Erik Tandberg, du er jo vår mest kjente, i alle fall ekspert på det som foregår der oppe. Men du lar deg ikke imponere over det du hører her. Jeg har følt reaksjonen din nå. Nei. Hvis du spør meg om jeg tror at UFO-er eksisterer, så er svaret ja. Ut fra den betydningen at noen mennesker gjør observasjoner av et eller annet flyvende legeme, enten i luften eller på bakken, som der og da ikke lar seg identifisere. Men hva med historien til Martinsen? Han har vært ombord. Sitter han her og bløffer? Hvis en skal bløffe for å bli trudd, så ville jeg godt vel brukt en annen story enn det Martinsen har kommet med. Altså, du bløffer ikke så kraftig hvis du mener å bli trudd. Det er mange eksempler på lignende historier. Bare for å fullføre litt av den der notasjonen min. Ja. Jeg tror at går man nøyere i... Det har jo også noe å gjøre med at det kan gå over i en annen dimensjon, som radar ikke kan ta.
Nei, men den saken din så fysisk som du forklarer den, så må den kunne registreres på radaren. Nei, det ikke nødvendig at den behøver det. Det riktig. For den kan gå i en annen dimensjon, så radaren ikke har tatt den, så vi ikke kan se den. Ganske enkelt. Det ikke skjedd en del fotografering i hvert fall? Det vel noen som kan fortelle noe om det? Hvis det eller øyen? Jo. Nei, vi leste jo i NRK Fjernsyn om den aktiviteten oppe i Hessdalen nord for Røros. Så jeg ble sendt av sted sammen med Arne Wisthøy februar i 82. Ja. Og vi lå der oppe da i februarkulla og tok en del bilder av fenomener. Vi hadde da sjekket opp Værnes og Røros flyplass, at det ikke var flyaktivitet mellom disse stedene, så vi ikke ble lurt av lanterner på fly og sånt da. Så vi tok jo da en 150 bilder eller noe sånt nå. Nei, 200. Og hva viser de bildene? Ja, det er jo akkurat et poeng, og det er jo det de er inne i en diskusjon her. Fordi at det er helt tydelig at før programmet her så ble det jo sagt at de bildene som UFO Norge og andre hadde med, ikke viser noen ting. Det er helt rett. Men da er vi inne i den andre dimensjonen at jeg har vel tatt mange hundre bilder, og NRK har tatt mange hundre fot film av UFO. Det blir alltid en lysende sak, det blir alltid en kontur, det blir en farveprakt som du ser foran deg, og en farveklatt på filmen. Men å identifisere den til noe fysisk, det er omtrent umulig, etter min mening i hvert fall. Men hvorfor går det ikke an å få klare bilder av dette? Nei, nettopp. Det er det som du skjønner, første gang jeg dro til Hessdalen, så var det som skeptiker. Og mitt ønske var jo fra starten, og det tror jeg mange andre her, var å få det klare, knivskarpe. Jeg hater å bruke ordet tallerken, for det er noe som jeg tar avstand for. For når jeg ser et bilde av en knivskarpt bilde, en tallerken, så sier jeg med en gang forfalsning. UFO-en gjengjøres på en helt spesiell måte. Og vi har ikke tekniske hjelpemidler til å fotografere den, rett og slett. På grunn av? Ja, vi opererer jo da med en teleobjektiv som er en 1000 mm, 800-1000 mm. Ja. Og da holder det så støtt, eventuelt på stativ, så er det likevel så sant objektet er i bevegelse, så får man ikke noe skarpt bilde der. Fysikken hindrer den, nær sagt, hvis man ikke har noen maskinerier som da kan følge den hastigheten helt presis. Jeg husker første gang jeg tok et bilde, det var langt inne på vidda, med ditt kamera, forresten. Ja. Og NRKs filmfotograf. Og vi i 38 kuldegrader og to av Hessdalens innbyggere på en slede langt inne på vidda. Da kom en sak ut, langt utefra, foran oss og rett mot oss, og sto foran oss i praktfulle farver. Jeg slengte av et bilde og fikk fremkalt filmen og tenkte, ok, den farveklaten der, den er ingenting. I dag vet jeg at det er det beste fotoet jeg har tatt av den. Vi har et publikumsspørsmål som vi har i disse sendingene våre. Og etter jeg har stilt det, så skal vi få møte en her i studio som faktisk kjenner folk fra andre planeter som bor her på jorda. Men først spørsmålet til publikum. Tror du vi har hatt besøk fra andre planeter? Tror du vi har hatt besøk fra andre planeter? Hvis du tror det, altså ja, så kan du ringe 820 49 410. 820 49 410. Mener du nei? 820 49 411. 820 49 411. Og så skal vi til deg, Knut Åsheim. Du skriver nå bok. Ja. Og du kjenner folk som lever her på jorda, men som egentlig ikke kommer herifra, men ifra andre planeter. Ja, det er riktig. Hva sa folk i det? Er det sånne som ligner på Hai Li, eller? Ja, det kunne jo godt være det. Ja, for altså, du har beskrevet de som, liksom det kan stemme litt på han. Ja, akkurat det med skjeve øyne behøver ikke å være en betingelse. Nei. Men, og du må jo gå litt i dybden for å finne ut de tingene da. De skiller seg jo ikke spesielt ut. Og jeg tror det er veldig mange som egentlig er litt spent på hva er det for noe som er mellom himmel og jord. Og, Havik, du har jo lavet litt næring av å undersøke dette oppe i Hessdalen, da har du ikke det?
Ja, ikke akkurat det, men jeg har jo skrevet en bok om det, blant annet jeg selv har opplevd. Ja, og hva har du opplevd? Det er jo ved flere tilfeller at det såkalte hestehalsfenomenet, eller UFO-en i hestehalen, har passert når jeg og flere med meg har observert det. Ja, det har vært opp til 11 stykker på samme observasjon ved en anledning. Ja. Hva ser det ut som? Det har vært 11 stykker på 3 forskjellige plasser, og det er veldig viktig å merke seg. Ja. Fordi at vi observerte fra 3 forskjellige plasser det samme fenomenet. Og det var et avlangt fenomen som lignet mer på, ja, det var sigarformer. Og med et rødt lys i fremre delen, og 2 gulhvite lys lenger bak. Og på bakenden av det, jeg må få lov til å si det, så var det da flere små gulhvite lys som vandret bortover hele tiden. Hva tror du det var? Hva? Jeg har ikke noe formening om hva det er, men etter samtaler da, siden først på 80-tallet med befolkningen i Hestdalen og på hundrevis av tilreisende dit, så må jeg kunne si at en av mulighetene kan være at et fast fysisk legeme. Men det kan jo være masse andre muligheter, fordi at det i hovedsak åpenbarer seg som lys. Og jeg må få lov til å arrestere Tandberg her litt med samme har ordet, for det slipper ikke. Og det er at det ikke er registrert på radar, og det er jo en fullstendig feil. Fordi at prosjekt Hestdalen nå hadde jo sin egen radar i Hestdalen. Og det er jo registrert det her såkalte Hestdalsfenomenet. Det er veldig, veldig viktig å merke seg. En annen ting er at den radaren eksempelvis som dekker det hestehalsområdet som da ligger under forsvarets overvåkning, om vi kaller det, den er jo ikke i stand til å se ned i Elvdalen hva som foregår der. Vi har jo hele dalen jo gjemt bak 1000 meters høye fjell, og hva som foregår ned i der, det kan ikke vises på noen radar. Har du noen oppfatning av hva er det med akkurat hestehalen siden det på en måte er blitt åsted? Nei. Og vi har jo tilsvarende i Sverige et par dalfører hvor det stadig er beretninger. Det virker som det er spesielle steder. Ja, riktig. Jeg har ingen formening om det, men jeg bare har registrert at sånn er det, og sånn har det vært siden tidenes morgen. Det har ikke noe med massesuggesjonen å gjøre. Det er ikke bjugn på sitt område. Nei, det har ingenting med det å gjøre. Og der er også et lite viktig moment som vi ikke skal glemme. Og det at resultatet av denne presseomtale som befolkningen i Hestdalen har fått, det vil si at de i tider har blitt stemplet som hallucinerende og preget av innavel. Ja. Så resultatet av det er at nå så melder de ikke ifra når det er observasjoner, og det er kun når jeg drar oppi der og kun ved private telefonsamtaler at det kommer fram. Det er UFO som her berettes om, er det riktig at der er det radarregister? Der er det radar, der har det en del av det vært sett på. Bauge! Disse fra fremmede verdener, er det din familie? Nei, det er ingen i min familie som er fra fremmede verdener, og jeg tror ikke noe særlig på det. Når det gjelder disse observasjonene som er blitt gjort, kan det ikke være en drøm at de har opplevd de tingene der. Og andre observasjoner som enkelte kaller for UFO. Er du sikker på at det ikke kan være kulelyn eller noe sånt? Er det noen som kan svare på det? Jannicke, drømmer du når du har forlatt det svake mennesket og går over til det sterke? Nei. Altså, jeg vil gjerne ha en kommentar til Strand her, som var en skeptisk person, og som snakker om at man burde ha med seg kamera og ta bilder og så videre og så videre. Og det er liksom det siste du tenker på når du står face to face med en UFO, uidentifisert objekt, med 2 levende inni. Og når du står der face to face, så er du så redd at hvis du hadde kamera, så hadde du aldri tenkt på det engang. Evel Svare Knudsen, du kjører jo, eller har jo kjørt ambulanse. Har du kjørt noen sånne lege fremmede vesener, du? Nei. Men du er med i UFO-foreningen? Ja, du er med i foreningen, er du ikke det? Ja, det er jo det, liksom, det man lurer på, da. Ja, du lurer på det. Men du vet ikke. Men Odd Gunnar Rød, du er mer sikker. Ja, jeg får vel prøve å si det også. Jeg driver rapportsentralen i UFO Norge, og tenkte kanskje at det var på tide at vi fikk litt, som vi kan karakterisere som mer håndfaste beviser da, inn i diskusjonen her.
Jeg var jo også med oppe i Hestdalen og var med på en del radarobservasjoner der oppe. Vi målte faktisk hastigheter på over 30 000 km i timen der. Men det var ikke det jeg ville inn på nå. Vi har nemlig tatt en del jord- og snøprøver som vi har fått analysert på Østfold Ingeniørhøgskole. Og der har vi en litt underlig avlesning på disse prøvene. Det viser seg nemlig at prøvene fra spor som blir satt av fenomener som folk ser, de etterlater seg et nesten sterilt, altså en nesten steril prøve ved analyse. Og det er litt underlig når vi får prøver i naturen som bare en meter ved siden av kanskje er helt normal i bakterieveksten, mens det i prøven er nesten sterilt. Og en annen underlig ting i de sporene som blir etterlatt, er at det vokser ingenting der over perioder på måneder og år. Jorda er død. Har du noen forklaring? Vi har ikke noen annen forklaring, anten at skolen sier at det er en slags form for stråling som har påvirket dette her, og som fremdeles dreper etterveksten av bakterier. Ja. Kanskje kommenterer litt på det. Altså, først vil jeg karakterisere at det går an å finne ut litt mer om dette her. Og akkurat det med stråling, det er en vanlig kjent metode for å sterilisere, ta bort bakterier fra matvarer og så videre. Så det er jo det kan jo komme ut på hvor som helst. Ja, så det er bare en mulighet, da, sikkert flere. Men det som jeg vil prøve å fokusere litt på, ta for eksempel Hestdalen, som folk der oppe rapporterte ukjente lysfenomener nesten daglig. Hvorfor kan man da ikke dra opp dit med måleinstrumenter og prøve å finne ut mer om dette her? Og så sette i gang en forskningsstasjon. Nå har vi jo gjort noen målinger oppe der. Vi klarte å dra i gang noen målinger. Men jeg tror nok at vi kan finne ut veldig mye mer hvis man får muligheten til å være på plass med instrumenter der det skjer, når det skjer. Kan ikke du ta og følge Martinsen da? Ja, jeg vil ta... Jo, vet du hva jeg synes vi skal gjøre? Der, hvis man har visse plasser i Norge, som du sa, Staff, hvor man har veldig mye av dette her, hvorfor kan man ikke plassere noen instrumenter der? Jo, men du vet, du kan ikke følge Martinsen, du, så igjen er det bom fra programleder Lønning, fordi man må jo ha, man må ha troen og telepatien, og det har ikke du. Tømmervik, hva har du opplevd? Bare et øyeblikk. Ja, det er ikke stort jeg har opplevd i forhold til det. Til enig virker du troverdig? Nei, i forhold til det du har hørt her med. I forhold til det jeg har hørt her, så begynner jeg å føle meg liten. Nå er ikke jeg hverken innavla eller noe annet, så vidt jeg vet det. Men det er ting som man begynner å lure på. Det jeg har opplevd, det var like før jul, nå siste jul. Jeg er rullestolbruker og kan sitte ganske stille. Var ute og lufta bikkja. Unnskyld. Og sitter da og ser utover stjernehimmelen. Det var helt klart. Og nok så kaldt var det også. Så får jeg se hva jeg mener er et fly. Nok så høyt opp på himmelen. Og jeg registrerte det bare som et fly, og det rett som det er, man ser disse passasjerflyene klokka 1 om natta, det er ikke noe vanlig. Og jeg tenkte, det slo meg at nå sitter de der oppe og kått og varmt og sitter kanskje med en fjolter og koser seg og noen greier. Og jeg satt og kikket etter bikkja, og den holdt på ut på jordet der, og så kikket jeg opp igjen. Pokker tenkte, den står jo dønn stille. Så enten så kommer den rett imot meg, eller så går den rett ifra meg. Og jeg ble litt mer interessert og sitter og kikker, og så lener jeg meg tilbake. I rullestolen har jeg sånn hodestøtte, så jeg kunne sitte og lene meg tilbake. Og jeg tok da sikte på en grein på et tre som er foran meg. Og satt og kikket med et øye for å se om den tingen beveget seg. Den sto dønn stille. Jeg satt der vel borti en 10 minutter, inntil jeg begynte å fryse skikkelig. Bikkja var ferdig, og jeg trillet inn på kjøkkenet. Vinduet vender den veien, og jeg tok kikkerten, la den opp på TV-kanna for at den skulle ligge stille, og så sitter jeg og kikker på dette her. Og det var, det er ikke noe å si på at man ikke klarer å ta noen skikkelige bilder og sånt nå. Du kunne godt si at det så ut som en stjerne, men det var et
et gult lys på midten. Nok så diffust, liksom sånn i overkant. Kunne ikke se noen konturer. Så var det hva jeg kaller for isblå grønne blink på sidene. Og under så var det røde lys som kom frem. Det så som stråler som kom ut. Ikke flammer, men stråler, sånne avlange stråler. Hva tror du det var? Jeg vet ikke. Det var noe som jeg ikke vet. Hva er det? Du har aldri fått noen forklaring? Ingen har kunnet forklart det? Nei, det altså herregud, det er jo ikke mer enn kort tid siden. Det var to uker før jul. Men jeg ringte ned til, hva heter det for noe, Astrofysisk institutt på Blindern, og spurte om dette her kunne, hva det kunne være for noe. Og han mente det var en stjerne jeg hadde sett. Nei, sa jeg, det er det ikke, for den var mye større. Og... Det er fint at du ikke tror på autoriteten. Hva sa? Det er fint at du ikke tror på autoriteten. Nei, men altså, det er ikke det det er snakk om. Det jeg vil frem til her nå, det er at hvis det er en flyvende tallerken, og den skal holde seg hemmelig, hvorfor bruker den da lys? Det må jo se over deg. Ja. Men hvorfor lyser disse her? Det skulle ikke være nødvendig. De skulle ikke være nødvendig for dem å bruke lys. Nei. Det er det som er så underlig. Vi har jo fått fantastiske historier i kveld, og jeg synes det er modig gjort av flere. Jeg forteller, for vi vet at veldig, veldig mange sier nei til å komme og fortelle det de har opplevd, fordi de vil ikke få en sånn galmannsstempel på seg, som de har sagt til oss. Men nå spurte vi jo publikum hjemme spørsmålet om, tror du vi har hatt besøk fra andre planeter? Og da svarte faktisk 78% ja. De tror at vi har hatt besøk fra andre planeter, og 22% sa nei. Var dette hyggelige detalj, Martinsen? Det synes jeg det er, absolutt. Og den her er som skrev en bog om mennesker han har truffet her i Oslo fra andre planeter. Jeg vet ikke hvordan han har opplevd det, men jeg har opplevd å truffe noen fra andre planeter her. Og det har jeg opplevd på den måte at man, når man prater med dem, så er det måten de prater på, det er det de prater om, det er måten de går på, og det er det de spiser. Da er det... Hva er det de spiser når de kommer fra en annen planet? De spiser grønt, de er vegetarer, er det ikke det? Jo, og det gør de... Men har du gjort deg den tanken noen gang at... Det dere beretter, dere tre, Martinsen, Jannicke og Torstensen, på en måte virker det som en grønn bølge, en grønn politisk retning. Fordi det dere forteller er jo at det budskapet som kommer er at vi på jorden holder på å ødelegge vår jord. At vi må være snillere mot hverandre. At vi ikke skal spise kjøtt. At vi må ta vare på vannet. Er det ikke det riktige, Jannicke Torstensen? Er det ikke det budskapet er? Det er veldig mye forskjellig som er budskapet. Jo, men er ikke dette hovedtrenden? Men vi fikk jo utskrift. Altså, det er jo en forklaring på hvordan hele universet fungerer. Ja, vi har jo fått utskrift fra Torstens samtale i går, og det går jo på dette. Det er jo vær snille mot hverandre budskap. Universell kjærlighet. Ikke ødelegg jorden. Nei, nå hadde jo Torstensen hadde jo en samtale med et romskip som ligger over jorda i går. Og vi har jo fått et utskrift, eller nedskrevet den appellen som kapteinen ombord på romskipet kom med. Og den er litt lang til å lese hele, men ta et avsnitt. Det er mange hundre romskip som ligger rundt jorden fra mange forskjellige planeter i andre solsystem. Og alle har vi ønske om å hjelpe dere. Alle er vi her for å hjelpe jorden med dens problemer, men vi kan ikke nærme oss av redsel for å bli skutt på, og at dere dreper oss. Vi som ønsker å hjelpe dere før det er for sent. Dere må tro at vi er her for å hjelpe dere, og dere må tro at vi ikke ønsker å skade eller drepe dere. Og avslutningsvis, vi sier adjø til dere brødre i universet, og vi ber for dere, og vi håper å se en forandring på jorden snart, for Guds kraft arbeider for å hjelpe dere, og vi vil gjerne hjelpe dere. Vi hilser dere mennesker og håper dere tar vår advarsel alvorlig. Med stor aktelse, kapteinen på moderskipet som ligger over Norge. Hvordan
Alt hva man prøver på å fortelle, det blir bare tilbakelagt. Jo da, men alt det, her er det snakk om tro som grenser inn på fanatisme. Tro, det er en religion. Det her er en overbevisning. Martinsen, ja, har det skjedd der, eller har det skjedd i virkeligheten? Virkeligheten. Du er ikke i tvil om det? Jeg er ikke i tvil om det. Janneke, har det skjedd der eller i virkeligheten? I virkeligheten. Der eller i virkeligheten? I virkeligheten. Har dere en annen virkelighet enn Tandberg? Åpenbart. Nei. Har dere en rikere virkelighet, kanskje? Vi har hatt en annen opplevelse. Men vi skjønner jo at, at mange er skeptiske. Det forstår jeg. Og vi er ikke fornærmet om vi er det. For jeg går ut ifra at du har møtt skepsis med disse historiene før. Ja. Ja, det er ikke bare å frivillig gå ut og bli sett på som gal, liksom. Nei. Så får vi jo håpe at vi har i hvert fall ikke gjort noen forsøk på å latterliggjøre dette i kveld, og får ikke håpe at dere har følt det sånn heller. Men de har jo fått flertall. Ja, og det, det må jo gå gærent, dette her. Jeg mener at man må nesten se det selv for å tro det, altså. Ja, jeg tror jeg har aldri tenkt på UFO eller lest om UFO. Men nå får vi beskjed om at tida er helt ute, og da er det bare en ting for meg å gjøre, og det sier tusen takk til alle i studio. Takk for at staffen nå tier still.